mot sommer, og for menn er dette høysesong for sjekking av damer. Og det siste året har det blomstret opp flere sjekkekurs der gutter med dårlig drag på damene kan lære sjekking av selvutnevnte forførere. Og en av de som holder sånne kurs, det er deg. Velkommen hit, Jørn Steinmann. Hei. Hei, hei. Hei, jenta mi. Hei, hei. Har du det bra? Hei. Går det bra? Det går fint med meg. Hyggelig å være her. Ja, så hyggelig. Hvordan går du fram for å få draget på damene? Det viktigste når man skal sjekke opp damene, det er konfidens. Du må signalisere at der er du, her er jeg, du er hypp på meg. Ok, men hvordan går du fram mer konkret? Altså, jeg var i et 40-årslag til en kompis til meg. Mm. Så satt jeg bort i barn der, og så fikk jeg blikkontakt med en av de damene, strøken damene. Og så går jeg bort og så sier jeg, jeg håper du liker egg og bacon, baby. For det er det du får servert i morgen tidlig. Okay. Etter at vi har kosepratet litt og pult. Ok. Og hva sa hun da for noe da? Det er nei. Okay. Det blir ikke noe egg og bacon i morgen tidlig. Ok, så du klarte ikke å drage på henne? Øynene sa, Jørn, ta meg på dansgulvet. Men ordet som kom ut, det var nei. Ja. Det blir ikke noe. Okay. Mannen hennes var der. Mannen var der, ja. Tror jeg. Ja. Men er ikke dette litt dårlig eksempel, Jørn, siden det handler om å få drage på damene? Jeg var i New York. Hvis du vil dra på ett sted i hele ditt liv, dra til New York, men bo på New Jersey. Det er mye finere. Jeg satt på hotell i lobbybaren der, fikk blikkontakt med den hotte babyen fra USA. Så går jeg bort og så sier jeg, jeg vil spandere noe på deg. Ok. En tur med taxi hjem fra hotellrommet mitt i morgen. Ok, etter at du hadde pult? Etter at du kosepratet litt og tatt en dusj og pult. Ok, hvordan var responsen på det da? Det er nei. Det ble ikke noe taxitur hjem fra hotellrommet ditt, Jørn Steinmann. Ok. Men øynene sa, kom her og ta meg her over den mojiten du har kjøpt til meg. Men ut av munnen ditt så kom, det er nei. Okay. Det blir ikke noe på deg, Jørn. Okay. Men siden du er sjekkekspert, Jørn, så hadde det vært kult hvis du kunne komme en historie hvor du faktisk fikk snør i bånd, eller? Jeg møtte jo Henriette Stenstrøm, kollegaen din, backstage her i sted. Ja. Hadde aldri møtt henne før. Hun kom bort til meg. Så sier hun, hei, Jørn Steinmann, har du det bra? Mm. Jeg sier, ja, det er bra. Dama bare bla, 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 bla. Jeg sa, nei, det blir ikke noe. Hva er det du mener? Du vet godt hva jeg mener, Henriette. Og det er nei. Det blir ikke noe på deg. Ok, så du mener at Henriette Stenstrøm prøvde å sjekke deg opp. Hun er jo gift og skal snart bli mor til to. Liker du te eller kaffe? Hva mener du? Skal velge mellom de to. Hva mener du? Te eller kaffe? Jeg vet ikke. Jeg bare lurer på hva jeg skal servere til deg i morgen, Else. Etter at vi har kosepratet litt og skilt hverandre. Nei. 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 Tiden. Jeg kan gjøre lesbetriks med deg. Nei, det kan du ikke. Jeg har lest en bok om tantrisk sex som nei. Lesba driver med. Ok, men nå... Jeg kan gjøre det. Har du perioden? Ja. Nei. Er det nei? Det er nei, ja. Tiden er dessverre ute, Jørn. Og tusen takk for oss.